Torje Bremann, hvordan det å være sportsjef i Stabæk nå? Nei, nå kom du inn i riktig uka. Vi hadde en bra kamp på søndag, som gjør at den uka her blir mer enn en normal uke, sånn som håper at det mange uker skulle ha vært. Men alt I alt, vi positive og ser veldig frem til kampen mot Tromsø på søndag. Gleder oss veldig til den og håper at vi kan følge opp en god prestasjon med en ny igjen og ta noen nye poeng og komme oss på nesten sikker plass. Fått nytt kontor har du fått siden sist da? Ja, her fint. Nei, ikke helt igjen med innredningen da. Nei, men med masse, det jo stort sett bare Stabæk-tøy som henger der, og det mer enn bra nok innredning det, det ikke det? Ja, det kan komme noen seriegull og sånt etter hvert der, cupgull. Jo, cup blir ikke I år I hvert fall. Det ikke I år, det. Det blir ikke seriegull I år heller så på samme. Nei, det kan vi fastslå, ja. Men vi kan få mye annen moro, ja. Og det det vi jobber for å få arrangert en skikkelig heidundrende fest når alt på plass og plassen for Eliteserien 2022 sikret etter den sannsynligvis 15. desember. Hva tenker du om innspurten her? Den blir tight. Nå har jo vi kommet oss I pole position I hvert fall I forhold til Mjøndalen og Brann. Det jo stort sett vi tre som ja, driver med gjørmebadinga der nede. Men helgen nå så jo litt tøff ut akkurat når Mjøndalen vant mot Godse, men samtidig så ordnet vi, tok vi de poengene vi skulle. Så alt I alt så var det en bra helg, men du kan ikke forvente hjelp fra andre lag. Når det tre kamper igjen så kommer det rare resultater, og vi håper selvfølgelig at de resultatene går vår vei. Det blir spennende. Og det blir helt tight helt inn. Men skulle man ja, velge hvem man skulle spille mot, så spiller vi gjerne mot Tromsø, Rosenborg hjemme og Odd borte. Bra spillende lag, alle tre. Lag som kan stå godt til oss, nå som vi har funnet en formasjon og får gjentagende ganske likt lag fra helg til helg, så sitter vi relasjonene bedre også, så vi står mye bedre rustet mot de lagene nå enn vi gjorde når vi møtte dem forrige gang. Akkurat sett noen bilder av mye snø på banen oppe I Tromsø der? Ja, vi må regne med det en mental forberedelse som må gjøres, og også være forberedt på avbrudd I kamp, måking og den biten der, det må man være forberedt på. Og ha sine rutiner på hvordan man skal håndtere det, både hvis det blir lange pauser, og hvordan man skal klare å restarte og være klar igjen når man blåser I gang. Så vi håper at det ikke snør alt for mye på søndag, jeg har ikke sett værmeldingen, men det ting som man må være forberedt på og må kunne håndtere. Og det forventer jeg og tror at vi skal være klare. Hvor avgjørende det at vi redder plassen? Det avgjørende, hva det for et spørsmål? Det betyr alt det. Det ingenting annet som noe fokus, har ikke vært det hele høst, og kommer ikke til å være det nå heller. Det betyr alt, og så skal vi, om det ikke skjer, så det ingen som dør av det, men vi skal I hvert fall gi alt vi har for å klare å opprettholde elitseriestatusen. For klarer vi det, så tror jeg vi har kommet gjennom et utrolig tøft år på alle mulige måter, som vi kom skjevt inn I, og som vi har ligget liksom litt på halv tolv hele veien, og ikke fått tatt igjen egentlig de poengene vi mistet I en periode hvor det gikk ni kamper uten seier. Det jo de poengene vi kjemper for å ta igjen nå på slutten, og det kommer vi til å klare. Men det blir nervepirrende. Og kommer vi til kvalik, så skal det håndteres også. Men det blir en deilig cupfinale hvor vi skal vinne. Så, men først Tromsø nå, fokus. Også jævla kjedelig egentlig, men fokus på arbeidsoppgaver. Også, som sportsjef det ikke så mye man får gjort. Du holder et overordnet oppsyn, og så backer laget og diskuterer fotball med trenerteamet og den biten der, men sånn, I det store hele så følger man med og så observerer, og så skal jeg opp dit, så jeg gleder meg veldig til å plukke noen nye poeng.
Men du fortsatt på jobb, selv om du har... Ja da, vi forbereder oss egentlig for neste år. Det når vinduet stengte sist, hvor vi har et ekstremvindu på vår side, som alle har fått med seg. Jeg vet ikke om det var en ny rekord, men det sikkert ikke langt unna i forhold til spillere inn og ut. Så har stort sett min jobb baserer seg på neste år. Det gjelder budsjetter, det gjelder spillertropp for neste år, spillogistikk, hvordan treningskamper, treningsleier og den biten der. Det jeg bruker mest tid på, samtidig som man jo en del av hele pakka her på godt og vondt underveis. Men så forberedelsen for neste år godt I gang, uavhengig av divisjon, men selvfølgelig vi planlegger med Eliteserie. Så hele vinteropplegget klart. Vi vet hvem vi har på kontrakt og den biten der, og så får vi se når det gjelder de vi har inne som har korte kontrakter og for så vidt lånespillere også, hvilke vurderinger man og hvilke muligheter som ligger der når sesongen over. Så selvfølgelig det lettere å beholde en del av de spillerne som gjør det bra nå, hvis vi I Eliteserien kontra Obos. Så de samtalene står på vent egentlig til vi får avklart situasjonen, som veldig naturlig. Vi vil gjerne avklare dem med nå, men spillerne sitter jo selvfølgelig på gjerdet også, og ser litt hvordan dette skrider frem. Da. Men jeg kan love dem at det jo Eliteserie, så de kunne jo begynt å prate allerede hvis de ville. Ja. Så har du vært på en aldri så liten reise. Ja, jeg og Finstad har vært en liten tur I Nigeria og sett på for så vidt en turnering med mange lovende spillere. Og dette jo et sånn sidespor kontra vårt eget akademi, som hovedprosjekt og der vi skal ha aller flest spillere opp og gjennom. Men så ser vi på om det mulig å finne noen yngre spillere, spesielt I Nigeria eller I Afrika, hvor det som har litt andre ferdigheter, litt annen inngang til fotballen enn det våre norske akademispillere har. Så samtidig så jeg og Thomas har blitt enige om hvem vi skal invitere opp, og hvis alt går etter planen og det lov til å få spillere inn og I landet når vi kommer på nyåret så kommer det noen spennende prøvespillere som vi håper og tror skal få vist de samme kvalitetene som de gjorde der nede I 30 varmegrader og I samme kvaliteter når de kommer. Blir litt andre forhold her på det vi klar over, så det ikke alltid at spillerne får fram det samme som de gjør hjemme, og så litt stressfaktor, og så det kunstgress, glatt kunstgress, de fryser på beina, fryser på hendene, som vi alle andre gjør, og det uvant, så det men vi gleder oss veldig til å se på de vi har sett der nede, og hva de klarer å få til her. Også, hvis vi tålmodig, så kan det bli veldig god tilvekst til våre andre unge, som som sagt, det aller viktigste vi driver med. Så har Lukasse begynt å vise seg på garderoben på styrkerommet her nå. Kan du si om situasjonen der? Ja, Luke har jo tok korsbåndet I mars, og også hatt en liten operasjon etter det igjen, og justert noen småting inn I kneet. Så vel litt på etterskudd I rehaben sånn generelt, men han har en kontrakt som går ut året, men vi har vært I dialog eller tilbudt Luke å forlenge først et halvår ut til neste år, mens han jobber seg tilbake, og så gjøre en ny vurdering sommeren 22 for å se hvor langt unna han den fysiske biten. For det kommer nok til å gå ganske langt ut til neste år før man får svar på hvor fort dette går. Så vi ønsker å ta godt vare på Luke. Han en lang og tro tjener av Stabæk og en veldig populær spiller. Så vi ønsker å ta vare på han så godt det mulig. Og han har havnet I en vanskelig situasjon I og med at kontrakten hans går ut. Så vi ønsker å passe på at han blir tatt godt vare på, sånn at og at han får muligheten til å komme tilbake på sitt aller beste, som vi alle håper på, og forhåpentligvis også spille her på Nadderud og score goller for Stabæk. Lykke til med innspurten, Torgeir. Det blir spennende.
Lige måde, så kan du fortsætte at synge på Instagram så mye du vil.